det var mjukt, eller? Det var ikke så mjukt der. Det varier her. Nei, du ser det var her inne. Du må egentlig helt på. Nå ser jeg på. Nei, den er bare lavet fri. Ja, ha det. De kommer til å rette igjennom. For det har nemlig jeg prøvd. Men han er så tynn og spist, så han går jo bare gjennom for et spyd. Ja, for eksempel. Det er jo noe de. La deg se noe før de kommer på. Det er rart om vi ikke har så tog av dem dette gjennom. Nei, men har dette gjennom mye, men ikke helt.